Hei, du. Hei. Du, sjefen min har gitt meg noen dagers ufrivillig ferie. Fordi du skal vitne mot Lindberg? Ja. Så jeg er på vei til Tista for å besøke broderen og ungene noen dager. Jeg skjønner. Snakkast. Ha det. Det er en fyr som har hengt seg, så jeg må hente ned. Du skal ikke kjøre noe sted innom, vet du. Det er fyllesjuk. Du trenger hjelp. Ring i Kripos. Med det, hva da? Nei, det ikke med selvmord. Jeg har ferie. Motvillig, ifølge sjefen din. Jeg slutter i Kripos. Og du argumenterer med feil person. Har du sluttet å si hei, eller, Nico? Jeg må spørre deg om noe som kommer til å synes det er ubehagelig. Om faren min. Faren min? Jeg har jo ikke gjort noe. Hva faen er det dere har brukt meg til å dekke over? Nå skal du fortelle meg alt sammen. Du er klar over den belastningen det er å vitne mot en kollega? Han er ikke en kollega, han er en drapsmann. Det er broren min! Portemann! Ja, portemann! Han er nødt til å gjøre et eller annet. Du sa det over! Du sa det skulle være over nå! Jeg setter deg i en helt umulig situasjon.